Det emnet vi kommer inn på nå, det er rotasjon. Og rotasjon, det vil jo si at ting blir vridd rundt. Og rotasjon foregår om et punkt. Så vi trenger egentlig ikke å skille mellom forskjellige former for rotasjon. Når det bare er x og y vi skal tenke på. Vi kan tegne en figur her. Så nå er en trekant. A, B, C. Så strek opp linjestykkene i trekanten. Sånn. Og så sier vi at vi skal rotere rundt origo. Vi kaller bare origo for D i dette tilfellet. Ok. Og når vi roterer, så er det sånn at rotasjonsretningen er mot sola, eller mot urviseren. Altså, hvis jeg sier at du skal rotere den her 90 grader, sant, så skal du rotere den her veien nedover, sånn 90 grader. Hvis jeg sier 180 grader, så roterer du den helt rundt, men i denne retningen. Og hvis jeg sier du skal rotere den 270 grader, så ja, da må du fortsette helt rundt hit. Noen ganger så står det i oppgaven at du skal rotere med sola, eller med urviseren. Urviseren. Urviseren, det er jo viseren på klokka, da. Klokka beveger seg jo samme veien som sola, de viser den her. Mens rotasjonsvinkler, de går da mot klokka, mot urviseren. Sånn. Så det står i oppgaven om du skal rotere mot urviseren eller mot sola, hvis ikke du skal rotere med urviseren. Altså, det vil bare stå at du roterer med urviseren. Hvis det ikke står noe, så betyr det at du skal rotere mot urviseren. Eller at du skal rotere minusgrader. Hvis du roterer minusgrader, så roterer du med urviseren, altså. Det vi skal gjøre med denne figuren, det er å rotere den 90 grader. Rotere trekanten ABC 90 grader om punktet D. For å få til det, så må vi først tegne linjer fra hvert av punktene og ned til punktet D. For vi må rotere ett og ett punkt 90 grader. Sånn. Og sånn.
Og denne rotasjonen kan du gjøre med en gradskive. Hvis det står at du skal konstruere rotasjonen, så har du lov bare å bruke en passer. Men du skal jo bruke gradskive. Så jeg starter med A. Og så ser du at jeg måler. Jeg sikter meg inn her. Så legger jeg det her siktepunktet til passeren akkurat i origo. Og så lar jeg den andre streken her borte som peker på null, den lar jeg peke rett bortover mot A, langs den linja som jeg tenker neste. Så merker jeg av et punkt rett opp her på 90 grader. Og så skal jeg trekke linja fra det og nedover litt. Jeg bruker gradskiva til å merke opp, men det har ikke noe å si, fordi lengden vil være, lengden på den gradskiva er stor nok. Og nå kan jeg jo bruke linjalen til å måle avstand der, og avsette samme avstand der. Men jeg foretrekker å bruke passeren, akkurat likedan som for når vi speiler om et punkt. Sant? Så jeg setter passerspissen i origo, altså punktet D, så måler jeg avstanden opp til A, så merker jeg av hvor A må bli. Det nye punktet A merker. Da har jeg da rotert det punktet 90 grader. Ser du her? Det er 90 grader. 90 grader om punktet D. Og det skal jeg da gjøre med de andre to punktene nå. Jeg starter med C. Jeg skal vise deg etterpå hvorfor. Først legger jeg det her siktepunktet til passeren akkurat i origo, og så vrir jeg den her sånn at jeg får det her til å gå akkurat på null opp mot C. Ser du at null grader er det peke langs den linja som går opp til C. Så merker jeg av 90 grader. Det kan være litt vanskelig å se, jeg skal prøve å litt enklere for deg å se at jeg gjør det. Akkurat opp på 90 grader der. Og så tegner jeg linja nedover her. Fra D, altså fra origo. Og da vil den her vinkelen være 90 grader. Så tar jeg likedan som i sted, så måler jeg fra D og så opp til C. Og så markerer jeg hvor det vil være her borte. Da får jeg et punkt som ligger omtrent her. Det kaller jeg for C-merket, som vanlig. Så skal vi prøve å rotere punktet B om origo. Men da ser du at det er umulig å bruke den nullen, streken ved nullen, som siktepunkt. Så jeg er nødt til å forlenge linja her for å få et godt siktepunkt opp mot i den retninga som det ligger. Så jeg må forlenge denne linja, så det skal være mulig å sikte seg inn. Hvis jeg nå prøver, kan jeg legge den der akkurat oppå den der linja der. Sånn. Så merker jeg av 90 grader her oppe igjen. Så tegner den linja nedover her fra D. Fra origo. Ja, den var unøyaktig. Ikke bra. Man må
må passe seg når man holder på med den konstrueringen, for plutselig så bommer man med så mye at det rett og slett det blir stygt, og så kan det si at nei, at læreren vil at du skal være veldig nøyaktig, så du kan få trekk på oppgaven fordi du ikke har vært nøyaktig nok. Ja, litt veldig langt. Fordi B ligger jo veldig kort avstand til origo. Den ligger jo her. Sånn. Så det blir da B merket. Ok. Og så tar vi da også streke opp linjestykkene i den nye trekanten. Så har vi da rotert den første trekanten da 90 grader om punktet. Viske det her vekk. Så kan du gjerne viske litt på de her konstruksjonsstrekene også, fordi det er jo selve figuren du vil ha frem, det er jo ikke konstruksjonslinjen. Det er hjelpelinjen med konstruksjon. Så der kommer den figuren der oppe litt klarere frem. Og vi kan prøve å gjøre det samme med den her nede. Du må ha de linjene i konstruksjonen din, så blir ikke det her godkjent. Du kan ikke bare tegne trekant på frihand i her. Denne her linjen blir for lang, den var unødvendig lang. Så den trengs jo egentlig. Nå kommer de trekantene klarere til synet. Og når man roterer, så beholder figuren den samme formen. Og de her to figurene kan da legges opp på hverandre og være like store, så ved rotasjon så er de to figurene kongruent. De har samme form, samme størrelse. De dekker hverandre. Hvis du rett og slett bare tenkte at du løftet den her opp, og så prøvde å legge den oppå der, så går det helt fint. Uansett hvilken form den figuren har som du startet med. Ok, det var rotasjon. Kanskje vanskelig å få til. Men du får øve på det, der på det i den oppgaven som følger etter det her.